Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og jeg har pynta meg skikkelig på håret i dag, som dere ser. I dag så skal jeg ta og filme en full face first impression. Altså, alt jeg skal ha på ansiktet mitt har jeg aldri prøvd før. Jeg skal også prøve en ny sminkesvamp. Dette er den diamantsvampen til Real Techniques. Den fikk jeg av Pia til bursdagen min. Jeg har også et sett med Suiva-koster. Altså, det er ikke Suiva-koster helt sikkert, fordi at jeg har kjøpt dem på eBay for en ganske billig penge. Men det står Suiva på dem, men det er nok ikke det. Så vi sier eBay-koster som jeg skal prøve. Så har jeg alle produktene jeg skal teste oppi her. Jeg kan si det nå med en gang, folkens. Dette kommer til å bli en lang video, så lag deg en kopp te eller en kopp kaffe, eller ta deg et glass med juice eller brus eller hva det enn måtte være. Og så kan vi sette i gang. Jeg håper at dere blir med meg på hele videoen. Så skal vi se om jeg finner noen nye favoritter som jeg liker. Ja, det er vel egentlig bare å sette i gang, tror jeg. Det første jeg har er jo da primer. Det her er The Professional Pro Balm to Minimize the Appearance of Pores fra Benefit. Så der, han er ikke åpnet engang. Jeg kjøpte den her, tror jeg, hvis ikke jeg tar helt feil, så kjøpte jeg den her i London en gang vi var der. Og så nå blir jeg sånn, altså, skal man ta den her i hele ansiktet, eller skal man ikke det? Jeg må ha et speil foran meg her, for det å bare se i viewfinderen, det kommer ikke til å funke. For det første, så dere vet jo hvordan jeg og Pierre, vi er veldig glad i sminke og sånn, men vi er ikke noen sminkeeksperter. Så jeg gjør så godt jeg kan her. Det eneste jeg kjenner at jeg merker er det her en sånn primer som skal tas i hele ansiktet, eller er det liksom på en måte bare der man har, vet du, jeg tar den i hele ansiktet. Bare fordi at jeg har ikke noen annen primer til ansiktet. Så da tenkte jeg at jeg skal ta den her. Den skal ha det at når jeg tar den på meg, så liksom huden kjennes mye glattere ut med en gang. Som sikkert er meningen. Huden blir liksom sånn kjempe, sånn silkeglatt på en måte. Interessant. Sånn. Jeg har ikke brukt så mye som det kanskje virker som jeg har brukt, men jeg tok litt av gangen. Ok. Første tanken om den her er at huden blir skikkelig myk, og det er jo bra. Så vi får se hvordan foundation går på oppå da. Neste da er jo foundation. Det her er da Isadora Hydrolight Water-Based Oil-Free Matte Makeup. Jo, det er en stund siden jeg kjøpte meg den her. Hadde jeg skulle kjøpe meg foundation i dag, så hadde jeg nok ikke tatt en matt foundation, fordi at jeg er ganske tørr i huden fra før. Men jeg er heller ikke heller overbevist om at dette er helt riktig farge for meg akkurat nå. Men vi gjør så godt vi kan. Jeg har som sagt denne svampen som jeg er veldig spent på å prøve. Jeg har jo, altså jeg er vant til å bruke vanlig beauty blender. Den her forresten ble utrolig stor når jeg tok av, eller når jeg tok vann på den. Men vi skal i hvert fall da bruke den her. Oi, oi, oi. Åh, den var flytende. Er vi klare, folkens? Lurer på om jeg skal prøve å zoome dere inn litt til. Der. Er vi komfortabelt nærme nå? Igjen, veldig rennende. Dere ser liksom at han begynner å renne ned når jeg holder hånda og sånn. Ja, skal vi bare begynne da? Det som er fint med den svampen her, som jeg likte veldig godt, merker jeg nå med en gang, er jo det at han, altså det er jo den vanlige beauty blenderen nå, men det er liksom det at du får denne spissen som du kan liksom bruke under øyet, du får liksom stor overflate som du kan bruker sånn, den er liksom, det er så mange vinkler på den da, som gjør det lett å ta på. Så altså, jeg er jo ikke vant til å bruke foundation i det hele tatt. Nå ser dere, jeg vet, jo her kan dere se, jeg har et sånt lite område her, hvor jeg har en del rødhet og kviser for tiden. Fordi tydeligvis skulle jeg komme i puberteten når jeg var 32. Neida, jeg vet at kviser er noe alle sliter med. Jeg var ganske heldig og slapp veldig mye kviser og sånn i tenårene. Nå sitter dere sikkert og tenker, hva er i alle dager er du holdt på med når du holdt på i et samme sted i 5 minutter? Og det har jeg. Ok, jeg tok ut en pumpe med foundation på hånda mi. Nå har jeg fått bort alt det. Altså, han dekker over litt, men jeg synes ikke det er noe særlig dekkevne på den her. Det står bak her, translucent and hydrating. Men translucent betyr ikke det liksom gjennomsiktig? Er ikke det her foundation, kanskje? Ser jo sånn ut. Vi bare tar den over hele ansiktet, så ser vi hva han gjør for oss på slutten.
Ok, nå har jeg fått et jevnt lag utover hele ansiktet. Igjen, ble plutselig nå litt sånn usikker på om det her i det hele tatt er foundation. Jeg tror det er det, så lenge det kommer. Jeg har fargen 61, Classic Beige. Altså, han ga meg jo på en måte et jevnt lag på ansiktet. Når jeg ser det i kamera nå, så jeg ser jo at jeg har noe på ansiktet fra tidligere. Jeg har ikke dekket over kvisen jeg har her, eller rødheten jeg har på nesa, eller noen greier jeg har på haka, men jeg tenker bare som en sånn greie for å bare jevne ut ansiktet, så er den her helt fin. Jeg hadde nok ønsket at han var litt mer dekkende, men jeg tror nok kanskje også at jeg skulle gjort litt mer research på den her før jeg på en måte, altså det, for å si det sånn, det her var den eneste foundation jeg hadde som ikke hadde prøvd den da, så jeg ville gjerne ha med den, men ja, altså vi får se hvordan det blir når jeg er helt ferdig. Fordi, altså, jeg hater ikke det. Jeg hater den ikke. Den her er jeg veldig fornøyd med. Kom inn i alle kriker og kroker. Tok ikke så lang tid fordi at han er ganske stor her. Veldig fornøyd. Jeg tenkte jeg også skulle bruke den på concealeren min. Den concealeren her fikk vi i aprilboksen fra Glossybox. Det er fra Meet Makeup, og det er Active Eyelight Corrector. Så jeg tror nok den her er ganske lys, men vi skal i hvert fall se hvordan den fungerer under øya. Jeg glemte å si det på førsten, men alt av produkter som jeg bruker i dag, som jeg finner linkene til, legger jeg under her hvis du har lyst til å prøve noe. Tenkte jeg skulle bruke svampen her også. Da bare dotter jeg den under øyet sånn. Det kan være at dette er veldig mye, altså. Men det vet vi ikke før vi har begynt å blende. Så får vi se da, hvordan den her er. Jeg er jo alltid på jakt etter en en concealer som jeg synes fungerer veldig bra under øya. Og da bare begynner vi sånn å patte da. Pat. Han blendet seg veldig fort ut av det jeg skal ha. Da tar vi det typiske sminkefjeset, folkens. Så gjør vi sånn. Tar på andre siden da, så ser vi. Jeg synes kanskje ikke han gjorde det så veldig mye, egentlig. Altså, jeg synes liksom her, det ser jo på en måte, men er jeg som er kresen, eller er det, prøver å ta litt til, jeg. Ok, den her ga meg liksom ikke så veldig mye, synes jeg. Det som jeg tror kanskje kan være problemet er jo fordi at jeg har på en foundation som ikke er særlig, som ikke har særlig dekkevne, så kan det være vanskelig for den her å gjøre hele jobben. Hadde jeg hatt en foundation som grunnlag som kanskje dekte mer, så hadde den her kanskje vært veldig fin. Jeg er veldig fornøyd med hvor lett han blender ut og sånn, men for meg så synes jeg ikke han dekte over noe særlig. Hva synes dere? Jeg synes liksom fortsatt man ser veldig godt liksom under øynene mine, men sånn er det. Jeg skal i hvert fall prøve flere ganger med en mer dekkende foundation først, for da kanskje det blir bedre. Så hittil, jeg vet også at denne koster 240 kroner, og hvis jeg skal bruke 240 kroner på en concealer, så skal jeg være sikker på at han fungerer. Eller det som er så fint med Glossybox er jo det at man får sånne ting som man vanligvis ikke ville teste, men man får testa det på en måte. Da tror jeg faktisk vi er ferdige med den her, men den her er jo det beste jeg har prøvd hittil i dag. Så, folk har jo forskjellig rekkefølge å gjøre det her på og sånn. Jeg har jo flere produkter som skal på ansiktet mitt. Jeg bare sitter og vurderer om jeg skal ta øyenskyggen først. Vi kan ta øyenbrynet da. Det her er The Brow Gal by Tanya Crooks. Og den er clear, og den her har vi også fått i en glossybox, hvis ikke jeg tar helt feil. Så jeg vet liksom ikke hvordan jeg skal si om han funker eller ikke, for han er jo bare klar, men jeg skal si det at kosten tar veldig godt fast i øynbrynshåret, og kosten blir liksom, det blir produkt på kosten, selv om du nødvendigvis ikke ser det. Så nå så kjenner jeg liksom at jeg har fått nok produkt på øynbrynet i hvert fall. Hvis jeg tar liksom sånn forsiktig over dem, så er den ikke seie da, men du kjenner at han har på en måte satt dem. Så helt grei bare for å sette på plass brynet. Så jeg likte den. Den likte jeg veldig godt. Pluss at jeg likte pakninga. Jeg synes liksom det var veldig kult liksom det at det er skrevet, at pakninga er helt svart, men at det er skrevet med hvitt og at det kommer veldig tydelig frem og sånn. Skal vi kanskje gå for pudder da? Igjen. Klart eksempel på at jeg ikke har brukt det her før, for det er fortsatt, jeg må ta klistermerket for å få det opp, liksom. Til å ta på pudder, så skal jeg bruke den kosten her fra det settet som jeg, det kostesettet som jeg har kjøpt på eBay. Det var det nærmeste jeg kom en
pudderkost i det settet. Pudder jeg skal bruke er Maybelline New York New Matte Maker Mattifying Powder i Nude Beige. Det er også kjøpt... Er det skrukork det her, kanskje? Det er skrukork det her. Der ja. Den som vil kan. Kjøpt i London. Det drøsser veldig av det, for å si det sånn. Kosten plukket av ganske mye, så det er jo bra. Det drysser veldig, men helt greit pudder, liksom. Hva skal man si? Egentlig? I don't know. Men ja, helt greit. Som bronzer så skal jeg prøve den her. Det er da Hoola fra Benefit, og jeg skal innrømme at nå er jeg ganske nervøs, fordi at jeg er ikke sånn, bruker ikke bronzer veldig ofte, for å si det sånn. Så jeg er ikke sånn kjempeflink til å ta det på. Jeg liker det at den kommer med en sånn liten egen kost. Jeg vet ikke om jeg skal bruke den, men... Så jeg er litt redd nå for at jeg skal ødelegge alt sammen. Hvorfor jeg kjøpte den her, det kan dere jo spørre om så lenge jeg sier at jeg ikke bruker så mye bronzer. Men, altså, alle YouTuberne jeg ser på har snakket om den her en eller annen gang. Så jeg bare sånn, åh, jeg må prøve den. Så når vi var i London nå sist, så var det sånn, må ha den? Ja. De har jo mindre, sånn at jeg burde jo ikke ha kjøpt en full størrelse på en måte, men... Det tenkte ikke Guro på før hun kom hjem. Så jeg bare, fint. Men, hva lønner det seg å bruke som bronzer kost da? Den her, kanskje? Det er mer en blush kost, kanskje. Jeg tror det er kanskje mer en... Skal vi bare... Skal jeg gå for den her, ja. Liksom litt sånn flat og fin. Ønsker meg lykke til, folkens. Jeg er ikke noen sånn contour-type jente... Oi, sånn. Dette blir skummelt, altså. Så jeg vet jo da at man skal... Ta det litt sånn i tinningen. Så nå ser det ut som jeg har møkket det der, da. Bronzer er jo litt sånn at du skal ta det der sola naturlig treffer. Er ikke det? Eller er det highlight? Å nei, nå ble jeg usikker. Men tinningen skal i hvert fall tas. Og det ser ut som jeg er møkkete. Kanskje ikke så ille på kamera, jeg vet ikke. Men vi tar i hvert fall sånn med hårfeste, sånn. Altså, han er veldig pigmentert, og du trenger ikke mye før du liksom ser at her er jeg, liksom. Nå tok jeg mest i håret, altså, men jeg får bare gå. Han er veldig lett å blende ut, altså hvis du får tatt mye, liksom, så er ikke det krise, sånn sett. Når det gjelder sånn contour og sånn, så er ikke jeg noe veldig flink til det. Men jeg tenkte jeg skulle prøve å markere kinnbeina. Det er skummelt. Jeg er så redd for å liksom gjøre feil, ikke feil da, for at, altså, jeg er litt sånn at når det gjelder sminke, så føler jeg at det ikke er noe særlig regler sånn sett. Man kan gå sånn som man føler man selv er fin. Så det er, altså, jeg vet jo at det på en måte strengt tatt, så er det kanskje en feil måte å bruke en bronzer på, eller... Noe sånt noe, men samtidig så er det sånn, så lenge man prøver, så tenker jeg at det er fint. Så jeg prøver, folkens. Jeg skal si at jeg likte den bronzeren her veldig godt. Ok, focus and concentrate. Ok. Så sier man jo det at bronzer skal på nedsiden av kinnbeina for å liksom markere dem. Så da må vi finne kinnbeina først. Og da kan vi gjøre sånn her, og så ser du liksom her. Eller så kan du gjøre sånn. Vet ikke hva som ser lurest ut, men vi prøver. Scary. Ok. Og der skal jeg. Er det bare meg som drømmer, eller ser det veldig... Det ser liksom veldig markert ut på kamera, men det ser ikke sånn ut i virkeligheten. Jeg tror kanskje jeg skal si meg fornøyd med den, altså. Da går vi for det, siden. Ja, veldig tydelig på kamera, ikke så tydelig i virkeligheten. Det skal jo den her ha, at den her likte jeg veldig godt, fordi at ja, han er pigmentert, men han er veldig lett å blande ut, og han er veldig lett å duse ut hvis ikke du har så veldig mye farge. Pluss at egentlig så gir han ikke så veldig mye farge heller hvis ikke du bare pøser på, liksom. Så jeg er egentlig ganske fornøyd med den der, altså. Hva dere synes, det får være en annen sak. Men, eller nei, det kom ut feil, men altså, jeg vet ikke hvordan det ser ut for dere som på en måte sitter på andre siden. Men jeg er fornøyd med den. Som blush så skal jeg også bruke noe som ikke er kjempe
kjent med, og det er en sånn cream blush. Den fargen her var jo helt nydelig. Skal vi se, kan swatchen bakpå her. Se på den. Den her også ser jeg for meg at blir veldig pigmentert, så vi får være forsiktig. Men det er en Secret Flush Soothing Cream Blusher and Lip Stain Duo. Og så den kan man da bruke på leppene også. Det er fra Universal Beauty, og hvis ikke jeg tar helt feil, så har jeg fått den her i en glossybox. Nå skal vi gå for den som jeg fant ut har passet best som blushkost. Og så igjen. Er det best å gjøre sånn, og så sånn, eller er det best å gjøre sånn, og så blande ut? Vi prøver en av hver. Først så prøver jeg det å ta kosten rett på produktet. Jeg vet ikke hvordan... Altså, for å si det sånn, disse kostene, og så må man smile. Disse kostene var egentlig ganske bra. Det er så awkward å sitte sånn og smile til seg selv når man tar på seg blush, men man må jo. Når jeg tok en... Ja, man ser jo forskjell, da. Man ser en litt sånn... En flushed rosa her. Klemme også. Og det er jo det man vil ha. Man vil ikke ha for mye, liksom. Så jeg skal si meg fornøyd med den, egentlig. For å gjøre det sånn, jeg tar det på andre siden nå, fordi at nå tar jeg ikke også kanskje messe opp denne siden. Smilingen. Dytte det litt på. Dra det litt bakom mot øret. Høres det ut som jeg vet hva jeg prater om, eller? Har jeg sett på sminkevideo før, kanskje? For å si det sånn, jeg likte både flushen. Jeg likte både blushen og kosten. Bare en sånn svak. Jeg ser også at han igjen er litt sterkere på kamera enn den er i virkeligheten. Men det, det får bare være sånn. Men tommel opp for begge de to, både kosten og blushen, for den var veldig fin. Så skal jeg prøve en highlighter som jeg kjøpte i går. Det er L'Oréal Paris True Match Highlight. Så er det en sånn fancy tegning bak her. Det er jo fint. Skal vi se. 2-in-1 pudder Glow Illuminator. Du kan da bruke den under øya, så det kan vi også gjøre etterpå. Ja, og så var det det at jeg hadde jo tenkt å bruke den da på kinn igjen. Det er jo klissemerke på den selvfølgelig, fordi at han er jo helt ny. Under her så er det et speil og en liten kost igjen. Det er fancy. Jeg digger liksom disse små kostene som man kan ha med seg sånn on the go. Hadde ikke tenkt å bruke den i dag. Ser jo veldig fin ut da. Det er liksom forskjellige nyanser da på den der highlighteren her. Og jeg skal jo innrømme at jeg er jo såpass... grønn når det gjelder dette her, for å si det sånn. At jeg vet jo ikke hvem av disse highlighterne... Jeg vil jo tro at den her, den hvite, skal nok brukes under øynbrynet. Den her var veldig sånn, litt sånn sølvaktig, så den også ville jeg kanskje brukt heller over, under brynet enn i ansiktet. Så jeg går for den største delen her, fordi at jeg bare har kommet frem til nå at det er sikkert den highlighteren som skal brukes i ansiktet, fordi det er mest av den. Til å ta på meg highlighter så skal jeg bruke en sånn tan brush. Er det ikke det det heter? Så da bare tar vi forsiktig opp i sånn. Og så går man inn. Og da skal den over blushen igjen. Ja, jeg synes det syns bedre på kamera kanskje enn det det gjør i virkeligheten. Men det har vi jo lært at på kamera kommer alt fram. Så vi prøver på andre siden også. Og det er liksom... Jeg har liksom sett det på andre YouTuber og sånn. Når de får på seg en ordentlig fin highlighter, så er det sånn... Og jeg bare... Gøy! Men det er jo veldig fint, og det er ikke det. Men går jeg nå overboard med highlighter? Det har jeg gjort nå, vet du. Altså, det er så merkelig, fordi det syns jo liksom litt sånn... Er det bare meg som drømmer, eller det syns på kamera, men det syns liksom veldig dårlig i virkeligheten. Men jeg har også sett det at man highlighter på nesetippen. Jeg lurer på om jeg skal prøve den kosten som følte med. Highlighter på nesetippen. Ja, jeg syns den ble litt highlight, og så haka. For det er det her som får meg til å tro det at... At du highlighter der som sola naturlig ville treffe i. At ikke det var bronzer, men at det er highlight. Er jeg highlightet nå? Vi sier det. Jeg skal også gå tilbake til den her og prøve den når jeg har tatt øynene mine. Bare for å se hvordan den er. Er vi fornøyde med ansiktssminka? Ja!
Jeg vil si det. Jeg likte faktisk kombon av bronzeren, highlighteren og blushen veldig godt. Så yay! Jeg må begynne å gjøre det her oftere, for det er jo så gøy. Da er det tid for å prime øynene mine før jeg tar på meg øyenskygge. Primeren jeg skal bruke er fra French Connections, og den heter bare Eyeshadow Primer. Det føles veldig rart å ikke skulle bruke MAC Paint Pot eller noe sånt nå, men vi går for den her. Han er veldig sånn... Jeg føler at jeg har beskrevet mye i dag med ordet seit, men han er veldig seit. Pluss at han gir litt farge til øynbrynet. Ikke øynbrynet, øyenlokket. Altså, hva er det å si om en eye primer før du i det hele tatt har fått på deg øyenskygget? Egentlig. Av øyenskygget så skal jeg bruke en sånn eye pen fra Hense Meritz-merket. Det er en Molten eye pen i fargen Penine Way. Det er i hvert fall en mørk lilla. Så skal jeg også bruke noe fra Number 7. Dette er Stay Perfect Eye Shimmer. Og den tror jeg ikke har noen farge, for jeg tror kanskje den bare har én farge i den her. Men det er i hvert fall en sånn shimmer. Til øya så må vi jo ha noen koster, og da skal jeg bruke den kosten her, for det står at det er en Luxe Soft Definer, som er en sånn litt stor blendingkost. Så skal jeg bruke, det er en Luxe Crease, så skal jeg bruke den. Så må vi ha en smudger, som er litt sånn mindre. Jeg tror det er de tre vi trenger egentlig. Det jeg tenkte er at jeg skal ta den her fra Hense Meritz i creasen, og så skal jeg ta den her på hele lokket. Jeg er litt sånn redd for at denne kommer til å bli kjempesterk, men vi prøver. Så, igjen, vi får bare begynne å... Det jeg tror jeg gjør er at jeg legger liksom litt sånn forsiktig akkurat der jeg skal ha den. Sånn, og så går jeg inn med kosten, og så begynner jeg å blende. Og når man tror man er ferdig med å blende, så blender man litt til. Igjen så ser det mye sterkere ut på kamera enn det det gjør her. Jeg blir forvirret. Gjør det samme her. Og så er det det å prøve å få øya like da. Det sliter jeg med, skjønner du. Sånn som nå, så tror jeg fikk mye mer der enn det jeg fikk på den andre øyet. Og så blender man. Windows Whisker Motion. Jeg ser jo med en gang at det har blitt en forskjell på øya, kanskje. Jeg skal gå inn nå med Luxe Soft Definer, bare for å se om det hjelper. Man kan selvfølgelig liksom gå frem og tilbake og ta mer og mindre og utifra hva man vil og sånn. Så på det øyet her så ser det ut som jeg bare har farge liksom akkurat der. Mens her har jeg liksom farge hele veien. Går vi rett på den, og så patter vi på litt mer. Pat, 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 pat. Jeg regner med at man ser helheten når jeg får på den andre fargen, egentlig. Da går jeg inn med smudger-kosten. Veldig sånn myk, den der eye shimmer-tingen her. Og så, oppsi, kanskje litt mye, eller? Kanskje vant til at eye shimmer er litt mer skimrette, kanskje? Jeg synes det er vanskelig å få produkter på kosten. Det er man liksom ikke vant til når det gjelder sånn krema øyenskygge. Den synes jo mye bedre. Jeg tar også produktet ganske langt opp i creasen, fordi at jeg ble litt sånn misfornøyd med den lilla fargen. Så tenker jeg at det der er bedre å ta... Prøve å ta bort noe av det med den glittergreia her. Ser litt ut som jeg skal på disco, men jeg likte den her faktisk, når jeg ble litt kjent med den, for å kalle det det. Man kan ikke være redd for å ta det på børsten, for å si det sånn. Så skal jeg da prøve å blende ut den kanten litt, så jeg har bare børstet av hvordan jeg brukte på handa. Dette er den første Luxe Crease børsten, og så bare går jeg forsiktig over, og så bare blander jeg ut sånn at endene blir liksom fine. Prøver ikke å gå alt for langt inn på lokket, for da kanskje kosten tar med seg noe av glittret. Og jeg synes liksom den har fått en veldig fin farge nå, egentlig. Skal jeg gå inn med highlighteren vår igjen? Jeg tar Luxe Smoky Shader, og så tar jeg den hvite delen av highlighteren. Og så tar jeg det under brynet. Igjen, ikke veldig...
Den highlighteren her var ikke veldig pigmentert, egentlig. Det er sånn når du ser det på kamera. Jeg vet ikke hva det er for noe, men kamera plukker opp fargene mye bedre enn det de gjør i virkeligheten. Men jeg er fornøyd. Som eyeliner skal jeg prøve noe vi også har fått i glossboksen. Det her er Rodeo Smoky Eye Pen i Black. Ok, så kameraet mitt kutta ut plutselig fordi at jeg hadde filmet så lenge. Men, så jeg har tatt på... Sånn går det når man ikke følger med. Men jeg har tatt på eyeliner på det ene øyet, så nå skal jeg bare ta på det på det andre også. Det jeg gjorde på det øyet her, at jeg tok den da i liksom waterlinen, og så tok jeg den i... Og det her hater jeg å gjøre, men jeg synes det blir veldig fint. Tar jeg den liksom i... På våtkanten oppe også. Da lønner det seg bare å se en annen vei, og så bare går du over med eyelineren. En annen ting jeg gjorde også, hvis dere ser her, er at jeg tok eyeliner litt sånn litt opp på øyelokket på oppå øyet også. Men da må jeg helt nærme meg speilet, for ellers så kommer ikke det her til å gå bra. Sånn. Utrolig bra, veldig myk eyeliner, pigmentert. Synes dette funker veldig bra. Så nå skal jeg ta på meg mascara. For et par måneder siden så fikk vi også en sånn eyelash curler i glosseboksen, som jeg ikke har brukt så ofte, så jeg tenkte jeg kunne bruke den nå. Det å krølle øyevippene synes jeg alltid er så skummelt, for jeg er så redd for å klype. Jeg har sånne skrekkopplevelser hvor jeg klyper i selve øyelokket, og det er vondt. Til mascara så skal jeg bruke en fra The Body Shop, og jeg har prøvd Body Shop mascara før, fordi at når jeg og Pia var på roadtrip i sommer, så var vi innom en Body Shop på et senter. Jeg husker plutselig ikke hvilket senter det var, men da huket hun som jobbet der tak i meg, og så før jeg visste hvor det hadde jeg fått en makeover. Men hun brukte ikke akkurat den mascaraen her, men hun brukte en Body Shop mascara. Men det her er Super Volume mascara. Så jeg er veldig spent på å se hvordan den her fungerer. Det er en veldig interessant kost, må jeg si. Ja, nå må jeg også ha speil, fordi at jeg har det med å stikke mascara i øyet, og det er jo ikke bra. Tullet ikke med volymen, da. Se på forskjellene. Nå, jeg liker ikke vippene mine, jeg synes de er alt for få. Hvis jeg sånn, jeg har vært inne på det å ta sånn vippe-extensions, ikke extensions, men det å... Jo, det er det det heter, ikke det? Når du liksom fyller på for å liksom få fyldere lepper, ikke lepper, vipper. Men jeg er så redd for å skade liksom de få vippene jeg har fra før, så jeg tør liksom ikke. Det var mascaraen med ett lag. Gir absolutt volym. Gir ikke så mye fylde, men det sa han jo ikke at han skulle heller. Men det er på en måte det også jeg trenger da, med mascara. Fordi at jeg føler at jeg har så tynne øyevipper, og den her... klumpa liksom vippene ganske mye sammen, men jeg prøver et lag til for å se om det hjelper, og så altså, helt grei, men jeg ville ikke brukt den her alene, da ville jeg tatt den og brukt den sammen igjen som kanskje ga meg litt mer fylde også. Så det var mascaraen, helt grei mascara, men som sagt, jeg kommer ikke, det er ikke noe jeg kommer til å bruke alene, fordi at jeg trenger en mascara som også gir meg litt fylde. Da går vi litt ut igjen, for nå er det tid for lepper. Da begynner vi med lip-lineren. Så bare, når jeg har på meg lip-liner, så pleier jeg alltid å fylle hele leppa mi. Så det er det jeg kommer til å gjøre nå, for det er det jeg alltid pleier å gjøre. Ok, denne kommer til å bli vanskelig å bruke. For det første, en sånn lip-liner som det her, synes jeg egentlig er veldig vanskelig å bruke, for jeg liker best de som på en måte har sånn mykere tupp, hvis dere skjønner hva jeg mener, sånn som eyeliner hadde. En sånn type tupp liker jeg på lip-liner også, for de er mye lettere å jobbe med, synes jeg. Så å ha sånn blyant-tupp på lip-lineren, det blir vanskelig. Det blir også veldig vanskelig hvis jeg skal hele tiden prate samtidig. Veldig pigmentert da. Det er en veldig fin farge. Veldig fin farge. Veldig pigmentert.
Man kan jo gå sånn her, bare sånn alene, uten å ta noe oppå. Han ble lettere å jobbe med så fort du liksom kom i gang. Så ble han lettere å jobbe med, og det er bra. Men, her var den. Jeg skal jo ha den her over. Veldig lik farge på de to her, selv om det ikke ser ut som det skal være det. Så jeg er veldig fornøyd med de to tingene her også. Den her, ikke så mye lip liner. Han ble bedre, men jeg har andre som fungerer bedre. Men den her synes jeg var veldig fin farge. Gi leppene litt sånn stickiness type ting. Men, helt greit liksom. Det var min full face first impression. Jeg er personlig veldig fornøyd med hvordan sminke ble. Det er liksom litt mer enn det jeg kanskje går med til vanlig, men det gjør ikke noe. Jeg synes det ble ganske bra. Jeg har funnet veldig mange produkter som jeg er veldig fornøyd med. Jeg tror kanskje at... Og ble ganske overrasket over det egentlig, men jeg tror kanskje at favorittene mine er highlighteren fra L'Oreal. Den synes jeg ble veldig fin. Eyelineren fra Rodial, jeg vet ikke hvordan man sier det. Blushen fra, hvem er det som hadde den? Universal Beauty, og Hulan fra Benefit. Altså, og det her er produkter som ikke jeg bruker veldig, veldig ofte, men som jeg nå synes var veldig, veldig bra. Og selvfølgelig svampen fra Real Techniques, den også synes jeg var veldig fint. Men... jeg kan bare si tusen takk for at dere så på. Hvis dere likte den typen videoen her, så si ifra, så kanskje vi kan få til flere. Kanskje ikke at det blir full first impression video, men at vi kan få til flere sånne full face. At vi sitter og prater med det type ting. Hvis det her blir litt kjedelig kanskje, så si ifra om det også. Så kan vi neste gang, så kan jeg heller prate litt mindre, men heller ta og så speede opp noen av stedene og sånn. For det går jo an det også. Ja, vi har planlagt en full face, first impression type ting av ett. Som kommer fra en nettbutikk som vi skal gjøre sammen. Så dere får følge med og se etter den. Ta også trykk på abonner hvis dere ikke har gjort det enda. Det hadde vært veldig hyggelig om dere vil være med i Norway Twins-familien og bli en abonnent. Trykk like hvis dere likte videoen. Trykk ikke like hvis dere ikke likte videoen. Sånn er det. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!